står en kål og varmer opp. Ja. Som heter? Kim Jonny Falk. Stiller i? Classic minus 180. Du har stilt før, du? Ja, jeg er 30 år bra nå. 30 år på rak, ja. I bare i Classic du har stilt? Ja. Hvordan har det gått frem til nå, da? Debuterte som med tredjeplass i NM, og så fikk jeg fjerde i fjor. Da blir jeg andre eller første i dag. Ja. Satser på det? Ja, jeg er jo 2,5 kilo lettere i år enn for to år siden. Du ser ut til å være veldig bra form. Jeg lagt på meg mye mer på lårene også. Så. Mm. Enda så jeg droppet 2,5 kilo sin første gang. Så. Hvem stiller du for? 24 fitness. 24 fitness. Det er Tommy som hjelper deg, eller? Ja, han som korser meg hele veien. Så pleier du å komme i form da? Ja, de sier så. Derfor brukte jeg meg å komme i form. Så. Ja, ikke sant? Masse lykke til. Jo, takk for det. Kommer seg nå. Det hjelper nå. Og så gikk det i Stavanger. Tredjeplass. Debutant. Var du fornøyd med det? Begge deler. Fornøyd med plasseringen, men ikke fornøyd med egenprestasjon og poseringer. Så det terpet på oss å bli bedre i dag. Det er det du har gjort nå i to uker. Posert og posert og posert. Ja. Det ser ut som formen er bedre også. Formen er nok litt bedre nå ja, enn det han var i Stavanger også. Litt lettere. Litt tightere. Veide inn lettere, rett og slett? Veide inn på 80,2 nå, og veide inn på 81,6 der nede. Ja. Så, ellers har du kjørt omtrent samme? Gjort akkurat det samme. Ja. Jeg bare gikk litt hardere siste døgnet nå. Så, det er jævlig spennende å se. Blir veldig moro. Masse lykke til. Takk, takk. Ingrid debuterte i Stavanger Open. Ja. I Bikini Fitness høye klassen. Ja. Hvordan gikk det? Det gikk greit. Jeg kom på en 8. plass. Delt 7. åpne. Veldig fornøyd med helt bare å komme opp på scenen. Jeg synes det var... Altså, hovedpoenget mitt var jo bare å komme seg opp dit og gjøre mitt beste. Bare det er jeg utrolig stolt av. Men nå som det er mest konkurranse og har fått tilbakemeldinger, så kjører jeg for en finaleplass. Det er det jeg skal klare. Ja, gi meg ikke før jeg kommer opp dit. Synes du formen har blitt litt bedre da? Ja, jeg er ikke like hard, men har likevel de rette linjene. Så nå er det ikke formen jeg skal stå på. Det blir spennende å se. Ja, jeg gleder meg. Masse lykke til. Tusen takk! Her har vi en frøken som heter? Stine. Stine, som stiller også i bikini, regner med? Ja, høyklassen. Høyklassen. Du var med i Stavanger også? Ja, stemmer det. Debuterte? Ja, debuterte. Og så gikk det? Jeg fikk en 6. plass. Yeah, i finaleplass, ikke? Ja, så jeg var veldig fornøyd. Så det hadde jeg ikke trodd, men gøy. Og nå? Målet er? Nå har jeg ligget rett ut siden Stavanger med bjørnspetensen. Nei! Jo, så nå er jeg egentlig litt sliten, men... Håper på en finalplass nå også. Føler du at formen er der den var i Stavanger, eller? Ja, jeg føler kanskje jeg har litt mer trøkk i muskulatur. Prøver å myke meg litt ut, for jeg var kanskje litt hard for å få de andre. Men får se. Satser på at det går greit. Du likte å stå på scenen i hvert fall. Ja, det var kjempegøy. Det var ikke siste gangen, liksom. Og det blir ikke siste gangen nå. Nei, det blir ikke. Så får se hva jeg gjør for nå. Nå skal jeg ha eksamener og sånt til våren, så... Se han litt av, men vil igjen i hvert fall. Ja. Masse lykke til. Tusen takk. Og her har vi en frøken som heter? Marie. Og også stiller i bikini? Ja. Og du var med i Stavanger? Det var jeg. Og det gikk? Jeg kom på 9. plass, men det var jo veldig stor klasse. Jeg stiller i den lave klassen, men ble trukket for å være for skarp og litt anonym. Så nå har jeg fått mer mat. Du har egentlig hatt veldig fine uker nå. Jeg har hatt fine uker, spist egentlig... Ja, spist nesten vanlig porsjon mengde. Ja. Neida, det har blitt dietmat, men det har blitt store porsjoner, så det har vært litt uvant. Så det er en sånn rar følelse akkurat nå. Men mer sminke og litt mer hår og litt mer mat, så får vi se om det går riktig vei i dag. Du likte å stå på scenen i hvert fall? Det gjorde jeg. Det var kjempegøy. Og det er bedre å få den tilbakemeldingen at du er for skjerp enn liksom, at du var for bløs, liksom? Ikke sant, heller den veien. Så får vi se hva man gjør en annen gang, hvis man skal stille igjen. Masse lykke til. Takk for det.